Skal vi ta en tur i båten? Er det mulig å gjenkjenne bergensk bare med å høre ett ord? Ja, og det gjelder ikke bare de bergenske ordene, men det gjelder ganske mange ord som uttales helt typisk bergensk. Og det er en liten bokstav, og han lurer seg inn overalt. Overalt. Har du hørt? Hørte du hvordan han lurte seg inn der? Lurte seg inn overalt. Båt. Hår. Sår. Men også andre ord som har andre vokaler. Tur. Du sier ikke bare tur. Vi sier tur. Men det ordet som er kanskje lettest å legge merke til det, det er hvis bergensere sier båt. Båt. Båt.